Jeg har egentlig vært med i denne bransjen her siden begynte å skjere fårepølse i forbrukerpakke på 100 gram i kjelleren hos naboen. Og vi fikk 50 øre pakken for å gjøre jobben. Opprinnelsen til Farnekjøtt startet med vår far Heimar Pølsen i 1987. 2000 overtok vi og begynte med 5 mann i produksjon i kjellerlokalet her nede. Så nå er vi en fin stabil gjeng på 12 personer med damer og menn. Vi prøver å ta vare på dem, og vi har oss en tur en gang i år hvor vi reiser hele bedriften til et eller annet sted og hos oss. Og det er noe som for de ansatte betyr mye. I dag er vi da størst på pålegg. Og av pålegget så har vi et produkt som er desidert størst, og det er grillkinken. Grillkinken er et produkt som de fleste i Bergen kjenner til. Og det har hatt en utrolig historie fra vi begynte med grillkinken i 2007-2008 i forbrukerpakk og frem til i dag. Vi har jo 4 nesten helt nye røka kokeskap i produksjonen. Med de nye skapene så får du alltid litt produkt ut, og det er viktig. Det er helt automatisert, men fremdeles så røkes det med bøkeflis. Så tennes opp, og det kommer rett til røyk inn i skapet som gjør at produktene blir røykt på gamle måten. Vi vil gjøre på den gamle måten som folk opplever at det de får, det er ekte. Drivkraften vår er jo å lage kvalitetsprodukt. Det står selvfølgelig høyt. Ellers er det det persje, å ha det gøy og humør. Hva må vi gjøre? Kom igjen! Det er kult på utseende som folk blir ansatt. Det er en utrolig viktig greie for oss. For at folk er stolt over å jobbe hos oss med Farnekjøtt. Det er der vi skal være. Stolthet, passion, humør.